Heia, her skal jeg si litt om arealsetningen, og det er ikke noe annet enn en matematisk formel som kan gi oss arealet i en hvilket som helst trekant. Altså trekanten behøver ikke å være rettvinklet. Fra før så vet vi at arealet i en trekant det er grunnflate ganger høyde delt på 2, men problemet er at når trekanten ikke er rettvinklet, så er det ikke så lett å vite høyden. Men den formelen her, den sier at hvis vi kjenner to sider og vinkelen mellom dem, for eksempel da AB og AC, og hvis vi vet størrelsen på vinkel A, da kan vi gjøre følgende. Vi tenker oss at vi trekker en normal fra punktet B ned på AC. Det kunne vært fra C ned på AB, men akkurat nå gjør jeg det sånn her. Og så får vi en rettvinklet trekant. Og den rettvinklet trekanten gir oss lengden på den normalen fra B og ned på AC, for den er ikke noe annet enn motstående katet til vinkel A, og dermed så blir den AB, som er hypotenusen, ganger sinus til vinkel A, siden det er motstående katet. Det er altså høyden i trekanten. Da kan vi sette inn det i arealformelen. Den gode gamle, nemlig halvparten av grunnlinje ganger høyde. Grunnlinje er AC, og høyden er AB ganger sinus til A. Det er altså en formel som kan brukes hvis vi kjenner to sider i en trekant og vinkelen mellom dem, og vi finner arealet. Det er også verdt å merke seg at hvis vi nå tegner denne her trekanten og gjør den til et parallelogram A, B, C, D, med litt feil rekkefølge på rundt dem, det er ikke så farlig det, så virker den formelen for å finne arealet også av parallelogrammet. Vi bare tar bort den halve foran. For det er klart at arealet av parallelogrammet er dobbelt så stort som arealet av trekanten. Det var arealsetningen, og den gjelder altså for alle trekanter og brukes når vi kjenner vinkel og to sider.